Men uh, når det kommer til den motivasjonen, det å ikke gi opp, så har jo du en, en ganske spesiell historie. Uh, du har jo opplevd det jeg faktisk er sånn, mest redd av i løpet av et år. Mm. Uh, for det, det Det diskriminerer ikke. Det er, ikke, er, det rasist, eller, altså, det er ingen som slipper unna. Og, og du kan være høyutdannet du kan være lavutdannet, det har egentlig ikke noe å si. Men rett og slett få kreft. Og den, den, det er en ting jeg er redd for. Det er, er spreke folk og det er, altså, du, du aner, altså, plutselig? Den, den rammer når han rammer, den. Ja. Og så på en måte Som du sier, det, det er ingen, <laughs> ingen Ingen Det er helt tilfeldig. Han bryr seg ikke om likestilling i den? Helt uinteressert i likestilling. Han er helt uinteressert i hvor du er inn i livet når du får det. Han er helt uinteressert i hva du har tenkt å oppnå, hva du ikke hadde tenkt å oppnå. Så den er ganske brutal på alle måter. Du har bare vært noe hårsår unna for å ikke ha mulighet til å sitte her og skravle nå i dag? Ja, sist jeg på en måte tenkte over det, så var det vel to timer. Jeg sa at hvis det ikke nå snur seg på de neste to timene, så har vi ikke så mye mer å og, og, og hjelpe dem med. Nei. Så da, da er du ganske tett ved. Ta oss gjennom historia fra begynnelsen. Um, ja, den begynte jo for så vidt Jeg husker jo datoen veldig godt. 15. mai. Så husker jeg faktisk ikke året, for det går fort. Men 15. mai, og, og, på kvelden Uh, og da var det slik at det var vel da en ren dag som gjorde at den 16. mai var på en inneklemt dag. Jeg, vak nei, jo, jo, jeg vakna om morgenen og hadde da en kul under armen. Som jeg ikke tenkte Jeg var ikke i nærheten til å tenke på at det var noe. Men det kom ennå. bare over natta? Den kom over natta. Poppet ut? ja, Og det er faktisk det som Redda meg, egentlig. Så, så starten på Holdt uh, på å si hele forløpet var det jeg som redda meg. For normalt, så uh, Den krefttypen jeg hadde, da, uh, som var lymfekreft uh, Hodkins uh, lymfoma, heter det. Um, den er veldig ofte slik at du merker den ikke. Alt funker greit. Blir ikke sjuk, ingenting? Nei, ikke noe sånn spesielt sjuk. Altså det, det er jo variasjoner. Noen opplever litt nattesvette og, og, og litt sånn forskjellig. Men det er hendelse jeg har det på sommeren, om jeg ikke er dårlig eller så. Slik at det var veldig tilfeldig. Den kulen kom veldig fort. Og jeg tenkte som så, ja ja, vaskekul, tenkte jeg med en gang. Men så han var diger, skjønner du. Det er liksom hele nevene under armen. Hadde du fylte opp i næva? Fylte opp i næva, ja. Og Så reiste jeg da på, på legekontoret. Da på, ja, det måtte det være den 16., da. jo, der var det. 16. Ja. mai. Da var jeg der. Og så, og så, Jeg ringte om morgenen og sa du jeg har fått en kul under armen. Den har jeg litt lyst til at vi sjekker litt fort. Ja. ja kjempefint. Inn jeg da, Furnesning, som da har legekontor i Målven. Naturlig nok. Kampelurt. Før fylka var slisa sammen. Ja, ja, ja. ja, ja. og, og, og før det ble bompenger. Ja. Ja. Kunne dra til legen uten å bli vlakk? Ja, Nei da. Kom jeg dit, uh, og ble veldig beroliga med en gang. For Hun var veldig tydelig. Hun, som hun var, det. Det, var ikke, det var ikke fastlegen min, men var en av dem som var på legekontoret. Kikke litt og klemte litt og litt, og, og kikke med sånn ultralyd og mm -hmm. Ja, uh, ni, ni ganger 15 cm. Det så, det var ganske, så, så det var derfor at jeg tenkte fy faen, jeg har vært i å trene litt. Det var skikkelig ja, ja. diger. Og bare ene, så var det litt rart. Ja. <laughs> nei, og så sa hun, nei, da er det bare væske, sier hun. Ja. ja, Kjempefint. Så hun tenkte hun skulle tappe den. Og det er jo guds lykke i vern at ikke hun ikke gjennomførte det. Ok. For at hvis den hadde blitt til tappe, ja. så hadde ikke jeg merket noe før det hadde vært for seint. Ikke sant? Fordi at det som skjedde da, det var at hun så Nei, denne var så diger. Uh, De reiste på sykehuset, for det blir så mye klin og søl til alt dette. her, greiene det Ja, så jeg reiste da på Hamar sykehus. Der var det en veldig oppegående uh, Ja, lege, da, mm. som var på akutten der. Han uh, måtte jo nødvendigvis være en slags kirurg, ta noe slag. Kjem inn der, og så var han egentlig var litt sånn derre skal du tømme denne der, sann?! Jeg tok jo meg med papir mm. ikke sant, og møtte opp og Ja, ja, ja Ja, jeg er nå sendt hit for å tømme denne. «Ja, Men fader, så han, begynte å se på det og kinne litt. Og, har du hatt vondt, din, sånn? «Nei, han. har ikke hatt vondt. Ja, er liksom, itte er det noe verk eller noen ting? Nei, sier jeg. Itte er det noe farge på på'n her?» Jeg ser litt under armen, jeg, altså. Mm så, Men han han, Nei, det er terskelen etter tid. Dette, ikke, dette her, her, her vil jeg undersøke først. Og da begynte jo for så vidt uh, på en kvernet i meg å gå litt. den, at, uh, Ja vel, kanskje det er etter henne. Jeg har, for å ta meg da litt uh, før situasjonen er i uh, Min mor mm -hmm. døde veldig tidlig av kreft. Ja. Men det var underlivskreft, så det var jeg ganske sikker på at de ikke kunne få. ja så, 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 liksom eh, Men jeg har jo helt til jeg har hatt det i bakhuet at jeg, på en måte, hun ble 36 år gammel. Oi! Så jeg at det, jeg, men det var tidlig. Ja da. Det var faktisk, så jeg, jeg gikk jo noen, en, noen år og tenkte sånn at ja, ja, 36 år Få bo og arbeide litt og få inn noen penger så jeg rekker å få gjort det før da. Ja. Eh, altså ikke sånn, men litt sånn på fleip, ikke sant? Så ja. var det litt sånn. Så jeg begynte jo da når han sa det at nei, dattera mi er skjæra til. Jeg, jeg vil ha det på bildet. Vite hva det er for noe. Ja, tenkte jeg. Ja, greit. Han er forsiktig. Dagen etter så var jeg på underlab på Hamar og tok t -t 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 -t, Og så var det, da, var det da det var sånn CT. Ja. CT heter det. Med sånn kontrastvæske, ikke sant. Så du får inn kjennes ut som du piser matt buksen når du får inn denne greia. Uh, tok bilde, og jeg var jo egentlig fornøyd med deg, jeg. Og så kom hun i, dama inn igjen som tok dette bildet, som var da sikkert radiolog eller noe. Og så sier jeg at du, jeg må ta noe mer undersøkelser. Ja. Og da begynte det på en måte <h <h> på maser, da, mye mas. Jeg skulle jo på arbo litt. Jeg, så jeg jeg hadde tid til det. 17. Jeg tatt der. mai var det snart. Da. Ja, ja, ja. Følelser Unger og Unger og bunader og, og sånn, ja, nei da, så, Men da gikk det jo på en måte fikk tatt en, Da tror jeg jeg tok MR. Uten at jeg, det er, Ja, jeg tror det var MR og CT. Og så fikk jeg veldig beskjed til han kirurgen at når de er ferdig, så tar du med deg bildet, og så kommer du til meg. sånn. Så, fikk, du skal ha den på en CD. Ja. ja. Og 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 jeg jeg. jeg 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 tenkte, tenkte da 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 var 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 det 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 måte på på til service, tenkte jeg, var jo helt frakt. Så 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 tok ut dette bildet, bildet, og, og og husker en en onsdag. onsdag sikkert, ja, innom midt dagen, leverte han han. Han han, begynte klokka seks. Litt over sju, ringte han. Han sa du må komme ned, han. Og da skjønte jeg at oh. nå er det Um, så begynte jeg på en måte da å tenke litt, sånn litt oppi henne at jaha, OK. Nå, nå, Kristiansen, nå er det Nå må vi, nå må vi begynne å, å tenke litt. Så han var jo veldig tydelig på det. At uh, her er det et eller annet. Jeg kan ikke si at det er det eller det, men jeg mistenker at det er noe greier her. Så nå må du ta biopsi. Ja, det er jo greit, det biopsi, det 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 er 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 jo jo å å å ta ta ut ut en en beta. Mm. Og og så Så tenkte jeg Jeg sånn sånn at uh, ja, Ja, Ja da da, da, tok de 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 vel ut betaen her. skulle ja. Uh, ja, skulle gjøre det også, men de skulle ta Ok. Uh, det er jo for for få tak i noen slags celler og noen for å sjekke. Det er et helvete som ja, som var litt sånn oppi det hele. I, vi, jeg, som sagt jeg jobber på driver med noen biløp, så ja. hun eldste min da, der hadde vi kjøpt en, racingbil, som hun skulle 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 drive og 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 kjøre kjøre med. Så så den den, dagen når jeg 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 da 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 hadde hadde fått tatt biopsi under her, og så skulle jeg da ta vi vi ned på russkogen Det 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 jo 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 ikke fint, for for skal vi få til, se, ikke noe problem. De lokalbedøvelse tok ut var uh, var egentlig en en veldig spesiell opplevelse, at um, de det, det var en sånn det heter vel ikke lærling, da, men en eller annen. Ja. Turnuslege. Ja, lærling, ja. Ja, så spurte du om han kunne mm -hmm. få lov å gjøre dette? -Nei. Jeg, -Ja, det er det fint. Jeg, jeg er bedøvet, jeg, så det går jo fint. Og, og der var ei dame. Så hun inni der og Men der, da skal du liksom Da skal du være litt sterk faktisk når du klarer det. Så hun klarte faktisk ikke å bore gjennom, så hun måtte da vente med den staven inni der, og så, og så så kom det en gubbe som dro på dette, der, og så fikk de tatt ut dette. her. Det ja. Jeg er ganske kald når jeg har lagt ut dette, for altså det er jo ikke vondt. Du er jo bedøvd. Ja, Du kjenner ikke det? Det ja. ja. høres litt rart ut. og litt sånn, men ja. Poenget var jo at da, da rev vi jo da ut henne ut av den. Satte på en klistrelapp, og så hadde hun på badet. Jeg gikk rett ut derifra, satte meg rett i bobilen. Og kjørte ned til russkogen, i en smell. Det gikk fint. Kjenner på russkogen, Skal gå ut av bobilen. Da var det ikke hatt noe bedøvelse lenger. Da var jeg litt slapp i skøyta, altså. Jeg gikk jo gikk litt sånn Ja. Nei da. Nok om det. Da gjorde jeg noe som var lystbetont, ikke sant. Tenkte ikke på det hele helga. Ja og Så husker jeg ikke akkurat hvor lang tid det gikk, men det gikk ei uke eller noe. Så fikk jeg beskjed om at uh, her var det funnet kreft og var tatt inn da på et sånt pakkeforløp som det heter. Og det er da vi er Pakkeforløp var det? Pakkeforløp Det Det betyr at når du har fått en, en eller annen sykdom da, i Norge, en eller annen diagnose, så er det lovbestemt Uh, eller lovbestemt, ja det er i hvert fall lover som sier at da skal du ha så og så mange dager, så skal du ha gjort det og det og det. Så det er laga et løp for åssen um, de, altså, de skal behandle det. Du skal ikke gå det i glemmeboka? Nei, det skal følges opp. Ja da, Og de har egne, både sykepleiere og andre, som på en måte følger opp enkelte personer. Um, sånn at de følger deg gjennom alle steder. Og det er jo som jeg har sagt før, og jeg kommer aldri til å på en måte, Jeg kommer alltid til å hevde at vi er ufattelig heldige som bor i dette landet. Vi har ingen forståelse for hvor heldige vi er. Og den som holdt på å si surve, og sier at du har litt vondt her og der ja. Når du har vært ordentlig dårlig, så kan vi ta en prat. Mm. Sånne småting, der må det ikke være litt større med å mm. Det alle er seg sjøl nærmest. Jeg skjønner jo at Når du har vondt i lilletåa, så er det vondt i lilletåa. Mm. Men det er bare lilletåa. Mm. Det er ingen som dør av det. Det er ikke livet? Nei. Um, jeg er uh, veldig heldig, for jeg har um, verdens uh, snilleste, peneste kone. Um, og jeg så jo... Vi prata egentlig ikke sånn kjempemye, men jeg var veldig tydelig på at uh, dette går bra. Dette er bare minor details. Vi må bare finne ut av hva vi skal gjøre og litt hvordan vi skal på en måte organisere oss litt. For Jeg skjønte jo ganske tidlig at, at nå blir du litt slapp en stund. Du er ikke full gass på alt som er her nå. Nå vil jeg bruke tid på å kjempe mot sykdommen. Og så må jeg på en måte skape meg et eller annet som gjør at jeg klarer å se fram til Kort, små ting. Korte, små ting. For jeg skjønte at Jeg klarer ikke å se et år fram i tid nå, altså. Mm. Det gjør jeg ikke. Vi må på en måte gå på uker. På, på, på måneder, uker, måneder. Vi, vi ser ikke noe lenger fram sånn med en gang. Hvordan forholdt du deg til, til døtrene dine? For det, <tøk> vi begge to er begge fedre, og du har jo mista mor di før. Deg sjøl. Og, og jeg tror kanskje det som ble skremt meg mest, da, med, hvis jeg hadde fått et eller annet som kunne ta livet mitt, er jo på en måte å ikke få være der for jentene mine. Ja. Altså, jeg, det er, altså, Det er dumt jeg får mest For meg jeg kan jo til å være men at ikke jeg kan få lov til å være der Åssen takler du det mentalt? Den, den derre makt... Eller også der... det er, altså, åssen du takler Du blir jo på en måte litt sånn i krigsmodus i huet ditt, da. Mm. Før du blir I hvert fall så ble det da, da. det. Er, det er sikkert like mange. Men jeg var veldig liksom, tydelig på at 'Dette skal faen ikke knekke meg'. altså. Og så var jeg òg veldig opptatt av at jentene måtte få all informasjon de ønska å få. Ja. Det er altså, de ønska de å få. Jeg skulle ikke sitte der og så bla, bla, bla. Nå skjer det sånn, og skjer det sånn. Men vi måtte jo være veldig liksom, tidlig klar på det at, um, at vi var dårlige. Og at, uh, at vi har fått beskjed om at det er uh, den og den type kreftformen. Uh, og så måtte de spørre litt. Der. Og jo, også, ikke minst, uh, nå, nå blir det litt cellegift. Uh, det blir på en måte en, en situasjon der hvor jeg er faktisk uh, pasient og litt dårlig. Uh, min eldste datter hun har diabetes. Der fikk han av elleve år gammel. Mm. Så hun har på en måte en slags erfaring med det å være inn og ut av sykehus. Hun har en erfaring med det å være kronisk syk. Mm. Uh, og veldig reflektert og, og veldig på en måte omsorgsfull på alle måter. Uh, men de var veldig ja, spørrende. Vi svarte så godt vi kunne. Det var mye vi ikke, ikke kunne svare på. Vi visste ikke. Og så var jeg litt sånn heldig. Jeg hadde en uh, en som dessverre ikke er blant oss lenger, for han booka under kreft. Men han, han um, var veldig tidlig på noe Og, og jeg, jeg var veldig åpen om det da var jeg. Åpen om det til alle. Jeg, det er ingen vits å være hemmelighetsfull for dette. Det er jo ikke, liksom, ikke noe skam forbundet med det heller. Uh, så og han heter Asgeir Trønnes. Han jobber ned på skolen på på soler. Mm. Han hadde den motorsportlinja der. Ja. Kjempekar. Vel, virkelig en kjempekar. Og han var veldig tydelig på det at 'Tommy, du må holde deg unna Google'. Hold deg unna Google! No. Jo, og det var han veldig tydelig på, for hvis du begynner å, å, å på en måte google og lese alt det som er her, så blir du gæren. Sånn. Og han forklarte, han, forklart, han, han fortalte meg en sånn historie. Han hadde førfolk kreft, ikke sant? Mm. Jo, som, som jo på en måte er veldig skummel, fordi at den går jo i blodbanen. Så Den ligger jo på en måte lattent til å kunne attakkere hvor som helst. Og Så var jo han veldig dårlig en stund, og så, og så begynte jo dem å lete på Google. 'Hva er det som kan gjøre at dette blir bra?' Og de fant jo ut ikke sant, at jo, en diett bestående av det er jo det, blant denne veldig mye rødbeter. Så han hadde jo spist og spist og spist. Og hva skjer når du har veldig mye rødbeter i kosten? jeg Aner ikke. Du pisser rødt. Og hva hadde du tenkt hvis du var dårlig, og så gikk du på dass snart? Ja, han hør, som han sa, jeg jo omtrent på gikk rett i gulvet. Så han gikk på do og, og pisser rødt. Og inn til doktor med en gang han lurte på hva faen skjer nå. Så viste det seg at jeg hadde spist for mye rødbeter. Og som hun sa hold deg unna Google for å på en måte gjøre det. Og så tror jeg jo det at For det, det gjorde jeg. For da tenkte jeg at okay, vi må forholde oss til den informasjonen de gir oss. Og så må du spørre. Eh, Og så er jo verden veldig, veldig tilfeldig. Det som behandler kreft i Norge, er jo Radiumhospitalet. Mm -hmm. Altså den type kreften jeg hadde. Mm -hmm. Så de hadde ansvaret for all lymfombehandling i Norge. Men på Hamar så hadde de en, en, en lege som er da den eneste utafor Radiumhospitalet som har lov til å initiere starte egen behandling på lymfomkreft. Mm. Han og jeg har gått i klasse sammen, vi, trur du. Og jeg og han hadde gjort mye rart og ugagn. Sammen. Så når jeg så han, han heter Tommy Johansen. Tommy Holt-Johansen, tror jeg kanskje, Han hadde fått en mellomnavn nå litt. Eh, eh, var Jeg og han var mye sammen når vi var smågutter på, før fjerde klasse, fra fjerde klasse og oppover. Eh, og da ble det liksom litt trygt, for da kunne jeg spørre henne. Altså, jeg hadde jo spurt uansett, for jeg er ikke så hva... Altså, jeg prater jo og spør jo, jeg, så det er ikke noe problem sånn sett. Men da ble det litt sånn tryggere med altså å spørre. Hva kan jeg forvente nå? Mm. Og, så sier han, og så sier han at jo, du kan forvente dette og det der nå. Og så skjønte jeg og Han sa nå? Ja vel. Da visste jeg at jeg, denne 14-årsperioden, så kunne jeg forvente dette. Og så et eller annet som sa meg inn i huet mitt at ja, da, ja, da er jeg fornøyd med det. Jeg er fornøyd med dette nå. Og så var det mange andre som spurte sant, hva, skjer, hva skjer om 14 år, hva skjer om en måned? Første 14. så dette. Mm. Og nå I ettertid så skjønner jeg jo offer at han gjorde det sånn. Mm. Fordi at hvis du veit altfor mye for tidlig, så klarer du ikke å sortere tanker. og Oppgaven din er jo f første 14A. Mm. Og så noen de 14 dagene så kan du, hva, 'Hva kan jeg forvente nå?' 'Ja, nå kan du forvente dette.' Og så får du litt på litt på litt i stedet for å få Sånn overkill av informasjon og bli frustrert uh, Litt som skolesystemet? Ja, ja som skolesystemet. <laughs> ja, ja. Litt etter litt. Ja. Så jeg må jo si at jeg var uh, uh, heldig Jeg hadde da denne kreften Jeg trodde jo at jeg hadde bare en liten kul under her. Ja, ja. Så viste det seg at jeg hadde matt uh, nedover i Det var mye lymfer rundt i brystregionen, Ja. utover skuldra. Under begge her. Og heldigvis så slutta det akkurat i mellomgulvet. Mm. Uh, kreft blir definert i fire kategorier. Og, og to av kategorien går over mellomgulvet, og to går under. Og når det er under mellomgulvet, så kan du tenke seg at ja nå er jeg litt da, da men da har du faktisk mye mer bløtvev. Ja. Og, og det som kjennetegnet er at inni her så har du ikke Du kjenner jo ikke om du kjenner at du har vondt i nyra. Nei. Ikke i hjel. Og, og det er jo bakdelen med å ha det der, for da kan du få mye voksing av kreft uten at du kjenner en dritt. Jeg tror du bare har blitt litt tjukk. Ja, ikke sant? Ja litt, ja. ja. ja, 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 ja. ja nei, men litt da. Så jeg hadde jo heldigvis alt over. Og, og, og det var jo rett og slett fordi at denne kuren kom under armen, så vi fant ut den da. Hvis ikke så hadde den bare bevegd seg. Skura godt. Ja. Og jeg, jeg kjente jo ikke noe. Nei. Men så var det liksom et par ting sånn i ettertid, da. Jeg, jeg husker den sommeren. Så klødde jeg noe så jævlig på legga og låra. Jeg klødde og klødde og klødde. Og jeg smurte med meg slike Aloeera, altså, sikkert. Nei, nei, Ja, det er helt sikkert òg, men slik her ja, Noe greier som skulle funke for det. Um, og det funka jo ikke. Og så viste det seg, når jeg begynte å sjekke litt da. Det er jo et veldig Altså, det er et vanlig symptom. Men som de på en måte ikke helt kan skjønne offer. Okay. Du klør på det. Sånn, sånn intens kløing så du nesten har lyst til å dra huden av det. ikke ja, sant? Klør hølt på det, ja. ja. Um, men det vet jeg nå. Ja. Men jeg visste ikke det da. Ja, ja. <laughs> um, på grunn av at jeg hadde så mye. Så var det da Vanligvis på den type jeg hadde, så er det slik at du får seks behandlinger med cellegift, mm. og så får du da en, en stråling etterpå. Ok. Og strålingen gjør de for å hindre at det skal blusse opp. Ok, For å slå ned oppblussinga? Ja. Strålinga dreper vev, gjør den det? Ja, det er jo en av på en måte bakdelene med strålinga. Er at, uh, det dreper jo mye av vevet, og så viser det seg det at veldig mange av de som har hatt stråling, vil på en måte ha litt lengre rekovalenstid. Ja. Fordi at uh, Ja. Det tar lengre tid før det, det blir folk igjen? Ja, det gjør det. Og veldig mange av dem sliter med senskader etter skaden. <høk> Pga. at det var så mye, så kunne du ikke stråle alt ifra der og opp. Nei. Det, hadde, det hadde jo ikke gått av, de å døve til deg. Så det hadde de fant ut ikke sant? at okay, de andre har normalt seks, jeg måtte ha tolv. Så de tok bort strålinga, men ga mer cellegift. Ja. Um, og for de som på en måte, Cellegift er jo på en måte en gift det ligger i jorda. Mm -hmm. Dreper celler, mm -hmm. ligger også i jorda. Mm -hmm. uh, men det er fryktelig komplisert. Der, der altså, Hver eneste cellegiftkur blir mm. blanda, spesielt for den personen det gjelder. Oh ja, så det er ikke en standard quick fix der? Nei, nei. Altså, de har en, et standard forløp. Ja. Men mengden av de forskjellige tinga, de er tilpassa meg. Ja. Tilpassa opplæring. Mm. Og vet du åssen de regner ut det? Nei. Eh, jeg trodde jo ikke dette når jeg endte. Det Det er overflate stø, Altså overflaten din. På huden, liksom? Ja. ja. Så. Ja, huden er jo et organ, det òg. Ja da. Ja. Det var det. Men Kom da på en måte Jeg, jeg følte meg veldig godt ivaretatt, altså. Ja, ja, ja. God informasjon. Uh, og så aksepterte jeg at jeg ikke fikk vedta alt med en gang. Ja. Og, og, og Slo deg til ro. Hvorfor ja, og, og jeg gjorde det, det kan jeg ikke svare på uh, da. For at det var bare litt like, ja OK, greit, dette er greit. Dette, dette tar vi. Og så tar vi det første 14 dagene. Første cellegiftkuren fikk jeg meg vanlige mm, gjennom her. Mm. En av de største problemene av cellegift er at Altså rett rett liksom? Ja, ja. ja rett her. Vanlig, vanlig sånn som en vanlig ja. Problemet er at hvis du gjør det over tid, så, så ryker blårene dine. Fordi at Cellegifta uh, her på åra òg? Ja, ja, ja. ja. åra de blir helt sprø, ikke sant? Mm. Så det var første turen, fikk jeg der. Eh, og det handler litt om at de, de skjønte at det var såpass mye, at jeg, og vi jeg må, på, må starte ja. nå. Så du skal ha seks rundertall? Du så det går jo tom for årer, du. Ja ja. Så det de gjør da, da monterer de inn oppå her. Så monterer de det som kalles for en VAP, en veneport. Ja. Så da monterer de inn her. Og det, det var faktisk jævla tøft å ligge på operasjonsbordet. Ja. Det er helt feil å si at det er tøft å gjøre. Ja, men eh, det som var min fase Enten du er før det, så er det meste tøft. Ja, ja, ja. Du lå på benken der, og så lå du i en gjennomlysningsmaskin. For at denne vapen, den skulle da gå over gjennom her, og så kunne den gå ned i hjertet. Akkurat i åpningen på hjertet. Slik at når du da førte inn cellegifta, så hadde du mye blod å blande det med. Yes. Så får du pumper det ut. Altså, ikke herper Ikke så du ødelegger greia her. ikke sant? Skjønner. Um, og når jeg lå i den benken, så så jeg på noen diger skjerm. og Så så jeg da at han drev å surre med, uh, henne, og surret med et eller annet. Så så jeg plutselig så, Oi, der kom det inn en, en, en så Jeg så det som stårtråd som ja. gikk ned. og så, Der er han ja, nede i hjertet, ja. Og så svupp, så er det plutselig lå slangen nedi der. og Så dro han ut igjen. Så da satt jeg og så på skjermen. Jeg hadde, fikk jo bare vanlig sånn uh, <laughs> lokalbedøvelse. Ja. Kjempefascinerende. Ja. Og det som skjedde Da ikke sant? At da fikk jeg en port her, rett og slett en firkant, ja. som var operert rett under huden. Direkte innsprøyting? Sånn Direkt, ja, ja, ja. Rett i dysa. ikke ja. det man sier? Ja. Ja, ja. Etter klystermetoden? <laughs> Riktig. Nei, så det, det var jo liksom, Da fikk jeg den. Så andre innsprøytinga jeg fikk, så fikk jeg, fikk jeg der. Uh, jeg fikk dose hver tirsdag. Mm. Uh, inn på tirsdag på sykehuset. Jeg hadde ja, ei ordentlig erfaren, kjempebra sjukepleier. Mm. Hadde den samme faktisk gjennom alt. Hun førte meg hele veien. Um, fikk da på en måte eget, eget rom. Det er litt forskjellig. Noen sitter jo i stoler og får det der, og noen får det litt sånn. Jeg fikk alltid et eget rom. Mm. For jeg skulle jo ligge da altså i med cellegift og bruke vil jeg fire-fem timer cirka, å få inn L-Guffa. Um, da fikk du altså da fire forskjellige typer faquella. For mm. Det er molotovcocktail. Mm. Uh, jeg husker ikke navnet på det, Nei. men det var en som var blank. Det var en som var rød. Det var en som var litt sånn gulaktig, litt sånn gusjete. Og så var det um, kortison. Ja. Jeg fikk cirka Uh, 330 milliliter med kortison. Oi, kan du tenke deg åssen det påvirka kroppen? Alt som var av væske Jeg gikk jo opp 20 kilo. Ja, ja Det jo opp noe Det så jo helt sånn rar ut. Og så fikk jeg jo da en type cellegift som, som tar alt hår, da. Absolutt alt hår. Så Lady ja, Shade? De var brødre en stund? Skikkelig brødre. Også, Men har du noen gang vært uten øyenbryn? En eller annen søndagsmorgen i tidlig ungdom, ja, ja. Ja, ja. Men ikke sånn Men ikke til vanlig? Nei, nei. nei. Har du prøvd å dusje uten øyenbryn? Nei, jeg har ikke tenkt over <laughs> det. Det er så dumt! Du, du blir jo blind omtrent. Det, det er alt av såpe og dritt. Det er rart, det òg. Ja, ja. Nei da. Så vi, vi fant jo ut uh, veldig tidlig at, uh, at etter andre behandling så når jeg våkna en morgen, da, så var det liksom noen datter som lå på puta. Så jeg og kjerringa sa at 'Her, det er bare å hogge ta. Hun barberte jeg ned og um, Det er to ting når du har vært vant med hår 'Fy, hæ, noe kaldt der?' Så jeg, og jeg hater å bruke lue. Det er det ja, ja, ja. verste jeg veit. Men da måtte jeg bruke lua, så jeg frøs jo nesten på med kattunger. Og så ble du Jeg mista alt hår. Og da mener jeg alt. Det var ikke det var helt Hele veien! Det var Ikke noe i ræva da. noe som helst. Det var Nei. helt borte. Uh, så det Dangle, <laughs> så Det var jævlig spesielt. Dagny, du bærer fri tid! Ja, det var ikke mulig å få til slikt. Um, men, men det var jo på en måte litt sånn at Hvor uh, mye så, av identiteten din var hår? Ja, Lite. lite. For det er noen som syns det er skikkelig kjett å miste ja. håret? Sånn generelt når det blir skallet, og andre jeg sånn Jeg Jeg ikke... Plut, jeg har ikke sånn. er stygg lærlig. Om jeg er luten hår ja. Det blir ikke noe verre. Ja. Nei, altså, jeg tenker ikke at det, akkurat det Jeg brukte iallfall ikke energi Nei. på det. Hår hår. av Men det var nettopp det med Dusjinga var ja. helt merkelig. Ja, da. Nei, det, det, vi har hår der av en grunn, faktisk. Enkelt og greit. Ja. Um, hva skal jeg si ja? Det var veldig, veldig første gangen gikk hvitt. Veldig lite sånne store greier. Andre gangen var litt tøffere. Tredje gangen, da begynte på en måte rutinen å komme inn. Okay. Um, ja, jeg må egentlig fortelle jeg første gangen En av de tingene de fleste er redd for, cellegift, er jo at du, Og jeg husker veldig godt av mor. Hun spydde og spydde og spydde. og spydde. Ja, ikke sant? Ja. Så du blir jo kvalm. Det er jo en del av det. Og jeg fikk eh, lov til å være med på en sånn testgreie. Jeg Skulle få en tablett uh, i stedet for noe annet rart. Blant annet mer kortison, for kortison er jo noe som blir brukt i forbindelse med det. Ja. Uh, så jeg fikk uh, en eller annen slags testgreie. Og fikk de med den tabletten. og Gikk en liten time. Og jeg var jo helt skjev i skøyta, vet du. Jeg var så svimmel. Så jeg fløy rundt der som en sånn der Måtte holde meg til vegger og alt sånt. Så jeg tenkte, jeg bare, skal jeg ha dette i hver gang? Tenkte, for jeg var jo nesten kvalm av å være svimmel. For at jeg, ja, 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 ja. Ja. Og det var liksom litt slik at Jeg måtte holde til noen når jeg skulle gå og slik. Så, og da var jeg da et, Som sagt, jeg fikk på tirsdag. Måndagen etter så er du alltid da i veggen og tar blodprøve. For okay. å sjekke. Ja. Sjekke blodplater og, og, og litt sånn forskjellig. Og Så var jeg innom en Tommy og så sa du, den der kvalmestilene, 'Jeg ble så svimmel'. Ja, 'Ja, men det er greit, da skal jeg fikse det'. Ja, Så tenkte jeg ikke mer på det. Og da fikk jeg en enda cocktail. Jeg var aldri kvalm. Så Ikke i det hele tatt. Men uh, uh, Ja, ikke sant. Det har jo en del andre greier. Og jeg var alltid sånn at når jeg fikk på tirsdag, så var jeg bra. Onsdag var jeg enda bedre på torsdag. På fredag begynte det på en måte å murre litt. Lørdag kunne det være enten sånn greit eller helt ræva. Søndag var det garantert da var du helt, da var du knekt. Kan du si knekt? Bare sengeliggende? Ja, da, da lå du, rett og slett. Uh, og og uh, gå opp trappa Jeg har et sånt, uh, hus med tre og en halv Så gå, gå opp uh, trappa Jeg lå aldri i senga, da, for jeg skulle alltid opp på stua. Ja. Uh, lå i godstolen. Uh, men det var liksom ikke noe mer. Det var det var Hvis vi fikk gått, uh, gått opp der, Da og var det, mm. det greit. Og da lå du der og Ja, bare vart til, egentlig. Og så tirsdag-onsdag-natt da begynte det å fungere ganske greit, faktisk. Mm. Og da var det jo flere dager til det du skulle ha igjen. Og det som på en måte helt det var at den greia som jeg har sagt uh, hele tida, at det, noen er redd for å stryke på prøver på matematisk på mandag, men jeg var mye mer redd for å stryke på blodprøver. For litt av greia også, ikke sant? at hvis jeg ikke responerte såpass at jeg hadde nok Blodplater. På mandag fikk ikke jeg ny cellegift på tirsdag. Skjønner. Ikke sant? Og det var jo viktig for å få på en måte, Vi hadde jo lagt en slags plan her, selv om jeg ikke kanskje klarte å se alle tolv behandlinger, så så jeg i hvert fall neste behandling. Så hele tida var neste behandling, neste mm, behandling. Mm. Det var viktig at du fikk alle? Viktig å få alle. Ja, og det, var, det, det jeg sa de var helt klart. Så lenge det var så mye så, og så spredt, så var det veldig viktig at vi fikk, fikk gjennomført alle tolv. Mm. Så Men jeg syns, jeg syns jo på en måte Det er mange som har hatt mye mer kvalme, mye mer rall osv. Men, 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 men det, er, det, det er ikke noe walk in the park, dette her, altså. Det er det ikke. Men jeg tror på en måte jeg hadde muligheten til å gjøre litt sånn jobb inniblant. Litt rutine mellom. Ja. litt rutine. Og det er jævla viktig for pappkassa. For som vi pratet på i stad, at det med å mislykkes, føle seg mislykka, føle seg ikke verdt noe, mm. er um det er ikke bra, og det er i hvert fall ikke bra da. Hvordan, hvordan føltes det du som har vært en aktiv og nevadnyttig gubbe, også i perioder av, da. altså at du har perioder som du er mer eller mindre pleietrengende. Eh, hvordan, hvordan gikk det inn på psyken? Jeg, jeg brukte ikke som energi på det, for rett og slett så aksepterte jeg det at dette er en del av, en det. Del av spillet her. Mm. Det, det er greit, sånn er det. Um, som sagt så hadde jeg ikke fått av det uten, uten Linda, altså. Nei. Det er, kan du bare glemme. Det hadde ikke vært mulig. Og, og ikke nødvendigvis for at jeg trengte all verden sånn fysisk hjelp av alle slag, men det var det å vite at hun sto bak 100 hvis det var noe vi trengte, noe vi skulle gjøre. Mm. Det var jo orden. Så det var på en måte ekstremt viktig. Mm. Og jeg tror jo i en sånn situasjon, altså i ei krise, det er jo da du virkelig får vite åssen du på en måte har stelt deg her i livet. Hvor mange som er glad i deg, Lykke. Ja. Ja, ja, ja. Jeg si, jeg brukte en ting jævlig bevisst etter hvert. Jeg skjønte det ikke med en gang, men uh, en slags bekreftelse, anerkjennelse på et eller annet. Jeg brukte Facebook. Ja. Jeg brukte Facebook. Ja. Jeg la ut når jeg var i Wagen på behandling, sånn og sånn, sånn, fikk masse. feedback. Og det levde jeg litt på, altså. Der var vik altså. Det var ikke viktig for meg at det var mye, men det var viktig for meg at det var. Ja. De har ikke glemt meg ennå. Nei. Du er ikke akterutseilt. Og jeg skal faen ikke gå ned den der eller opp eller hva det ned. Det er jeg litt usikker på, men den går nå i hvert fall ut herifra. Og så tror jeg Det er jo viktig, når du, og det, er, det er jo det vi gjør nå òg, at du deler historia. Og når du delte på Facebook, der, også, så er det jo andre som er gjennom det samme. Både som pasient og som pårørende pasient. Ja. Uh, og Du er jo på en måte begava at du har en formidlingsevne, og at du er veldig åpen. Uh, og Det er jeg helt sikker på at hjelp folk som er på tur gjennom dette her nå, og få høre take. Uh, for det er ikke alltid lett å sette ord på ting. vet du? Nei. Det, er ikke, det ligger ikke for alle. Nei, og det er nok et Nei, det er jo ikke det. Det er jo ikke helt sikkert at jeg var gørflink på det der og da heller, men jeg prøvde med mine evner, da. Uh, og, og nettopp dette med å altså, få den der feedbacken der, for det gjorde at faen og, Ja. Det er vi, viktig å ikke gi seg nå, altså. Skal ikke gi seg nå. Det er noe, på, noe positiv energi ja, det er mye, og jeg hadde en, en som jeg har jobba litt sammen med øh, øh, i motorsporten. Ja. En som heter Lawrence. Og så klarer jeg ikke å uttale etternavnet hans, for han heter Snedjik eller noe. Ja. Lawrence. Lawrence, Han er altså en oppfinner Oi. fra Nederland. Ja. Han har laga et system som heter Povlog, som er et system som vi bruker i racing for å måle effekten på bilene mens de kjører på banen. Vi bruker det i reglementsida. Uh, jeg jeg hadde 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 vært kjent med med litt litt før jeg var Og Og han han nok veldig påvirket av det, det. det for For hatt noe nære som på en en måte hadde vært igjennom det. Uh, vi, hadde, vi fikk en sånn greie i forhold til til dette her med, uh, «Keep the away». Mm -hmm. for det, uh, jeg har hørt uttrykket at at du du skal skal... ikke gi ikke gi apekatten din andre. jo om Belaste andre med din uh, greie. Mens han sa at uh, 'Jeg kan gjerne ta apekatten din litt'. Ja. Kom med frustrasjonen. Kom med, med apekatten, så skal jeg ta vare på den litt. Hm. Så det var litt sånn moro uh, oppi det hele. Mange Og, og vi er jo, vi, er jo utru, vi som mennesker, vi er utrolig sosiale. Vi har behov for, uh, som vi sier, den derre sosiale feedbacken. Uh, Akkurat i det tilfellet der, så vil jeg påstå at der var det sosiale medier Positivt. positivt. Så bra. Ikke sant? Og jeg, og jeg innrømmer det sånn i ettertid at den Når jeg kjente den feedbacken hva det ga meg, da For først var jeg bare med at jeg måtte være åpen med det. Ja. Det var bare så enkelt. Og så fikk jeg mye feedback, og så tenkte jeg Ja, vi la jeg ut neste gang. Da vet du hva som foregår. Nå har jeg tatt blodprøve. Mm. Han bestod Yes, yes. yes. Ikke sant, si fader. Uh, og, og da er jo dette her, på en måte etter hvert så kjente, jeg at jo på en måte, jo, mer en, jo hardere det ble, da, jo mm. viktigere var det å få lagt ut denne, og så leve litt på det, lese litt på de uh, derre Når det var litt mørkt, mm. lese litt på dem. Ja, ja. Han, ja. ja han, ja. Han vet dere her. Mange uh, jeg skal ikke si at mange, ikke kinte, mange som kjenner meg bedre enn jeg kjenner dem, da. Mm. Folk som ikke trodde brydde seg? Nei. Ja, ja. og, og det er viktig for oss mennesker, altså. Ja. Virkelig. Men um, dette her gikk jo på en måte gradvis. Um, Måneden gikk, uka gikk. Um, jeg tenkte neste 14. av, neste 14. av. <høk> og så kom på en måte november. Jeg visste at hvis planen var altså, jeg hadde, Akkurat da jeg begynte, så klarte ikke jeg å se til desember. For det, det, var, for langt fram. det var litt for langt fram. Uh, men jeg hadde jo på en måte bak i pappkassa så hadde de jo registrert at uh, Jeg lurer på om det var 17.12. det ikke skulle være siste, siste dosa. Ja. Så kom november, og, og da det, jeg kunne sikkert uh, fylt tre podcaster med alle slike detaljer. Ja, ja. Men, men litt av greia var at november kom, um, og jeg ble ganske dårlig. Jeg ble uh, jeg, Først så ble jeg bare lagt inn for at jeg var litt, sånn, litt feber. Og feber, det er rødt lys her også. Det er ikke bra? Det, ja, du er rett inn. Og, og igjen, da, norsk uh, helsevesen jeg hadde egen telefonnummer, jeg bare ringte. 'Hallo, Tommy Kristiansen, jeg har Sånn og sånn. Ja, kom. Uh, du får eget rom. Rett inn. Sjekker, prøver. Styr og stell. Uh, jeg har opplevd noe der som ikke anbefaler noen. Blodgass. Uh, har, du, ja, prøvde, har, du, har du gjort det? Ja, jeg har prøvd. Og hun bomma fire turer. Ja. Du ble helt svett av det, jo. <laughs> sånn, svett? Ja, det ble sånn innvendig uvel. Altså, jeg tror jo jeg, jeg tror nesten det gikk meg to liter med væske.

Nei, men sånn er det. De som ikke har prøvd det, de har ikke prøvd det. Hvis du ikke må, så gjør noe ennå. Ikke gjør det for sportens skyld. I hvert fall så ble jeg lagt inn, og, og da var jeg veldig shabby, altså. Også, og jeg hadde jævlig vondt i beinet. Liksom, jeg hadde kanskje hatt ei viku, da. Vondt i beinet. Og så tenkte jeg, har jeg løgge for mye? Eller, for jeg jogga jo ikke hver dag. Så da øh, Men så ble jeg lagt inn fordi jeg hadde feber, og så begynte de å sjekke litt. Øh, og så klaga jeg på at beina og sa ja da skulle de sjekke at Så hadde de fått blodpropp. der da. Oh. Uff, um, Det kan jo de fløte opp i hjertet i hele dritten. Det, ja ja. ja, ja. Så, men igjen, da. Uh, vi er så heldige der vi bor, ikke sant. Rett ned, blodpropp. Ja vel, OK, da får du noe som heter kleksand. Og Kleksene er slike sprøyter som du skal sette i magen. Mm. Og Det må du jo lære deg å gjøre sjøl, etter hvert. Da når jeg lå på sykehuset, så gjorde de jo det hele tida. Det gikk jo kjempefint. Uh, og da gikk det faktisk ikke så jævlig mange dager, så er det borte. De gjorde ikke noe mer, kleksene. Ja. Um, det blir litt som Plumbo. Litt Plumbo, ja ja. Rørrens. <laughs> Men så jeg vel der litt veldig lenge, og så ble det liksom Jeg vet ikke hvordan jeg skal beskrive det. Det ble, ble litt sånn følelsen av at faen det Hver gang jeg spiste, ble jeg helt sånn uvel, rett og slett. Okay. Ut av rytme? Helt ut av rytme. Så tenkte jeg her er det noe. Etter Nå må jeg sjekke, Det er ikke riktig. Da hadde jeg da fått diabetes, altså dvs. Si at pga. all cellegifta, så produserte de ikke bukspyttkjertelen noe insulin. insulin. Så da måtte jeg med det da. Og det hadde jeg jo litt erfaring med. For hun eldste mi, hun har det. Mm. Så, jeg, så jeg kunne veldig mye om det. Så Måle og styre og stelle, og blodsukker og før og etter. Og, så da måtte jeg satt av deg òg, da. Og så tenkte jeg at nå, nå, nå begynner det vel å være greit. Men så Og jeg responderte veldig fint på det. Det funka, det. Jeg ja. ble bedre etter hver gang jeg åt, men det var liksom, vart liksom ikke noe særlig mye bedre. Alinda og, og var jo selvsagt mye til meg på sjukehuset da. Så vi fikk nesten litt sånn der galgenhumor. Ja. For det er liksom ja, skal vi, skal vi dra på oss noe mer nå, eller? Og der skulle vi. For etter mye omvendt, da fikk jeg da noe som jeg ikke trodde var mulig å få på fuglen her. Jeg fikk E.coli. Ok. OK. Uh, fant den ennå? På sjukehuset sikkert? men. Ja. Jeg vet å å ta, det ikke, det er offer. Det er i seg sjøl nok til å dø av? Det er det mange som gjør. Ja. Men uh, ja. Blodpropp, sukkersyke, og så toppa du kaka med e -coli, e -coli, ja. ja, Og da, da, og da, da kom jeg jo rett inn på isolat. Mm. Og sjukehuset på Hamar øh, har moderne rom og umoderne rom. Og jeg var jo da kjempeheldig, for jeg fikk jo da et av de gode gamle uten eget toalett og skulle på isolat. Det var utfordrende. <laughs> uh, jeg har tenkt på det ettertid. Jeg tenkte ikke så mye på det da, for jeg var, eller jeg må jo, si at jeg var jo godt medisinert. Eller, ah, ja. Ja. Um, og hele den perioden der ikke sant? Det, som, det som var min største bekymring her, ikke sant? det var at faen, nå rekker jeg ikke å få neste dose. Jeg får jo faen ikke ført opp det her, det her blir det kluss i planen. Mm. Men isolat, da kunne ikke kjerringa henge på skuldra òg. Jeg hører at du nevner hele tiden, da Fath we. Du prater jo som dere var i team hele veien. Ja, ja. Så dette var jo noe dere begge gikk gjennom. Dette, um, har jo, jeg tror jo på en måte den derre følelsen av å se på og ikke få gjort en jævla dritt, ja. den er jævlig vondt, tror jeg, altså. Den er røff. Uh, jeg... Jeg ville heller ha det sjøl, at hun skulle hatt det. Jeg skulle hatt det to mm. ganger til. For, ja, ja. så, så for den følelsen den tror jeg er helt sånn hjelpeløs. Det er ja. helt sånn der, ø, ekstremt frustrerende. Men ø, Ja, jeg nei. lå jo på at det isolate. Jeg fikk ikke gjort noe annet enn å ta imot den medisinen jeg fikk. Og da ø, Det gikk jo noe inn. Alle, alle jeg holdt på seg, alle kroppsåpninger. Jeg, var ikke, for jeg er normalt ikke åpninger i året. Altså. Nei, nei. Så, men da fikk jeg mye rart. Medisiner og litt forskjellig. Og så responderte jeg egentlig ganske dårlig på det. Um, slik at det på en måte gikk jo sakte, men sikkert. De prøvde litt forskjellig. Det gikk sakte, men sikkert litt sånn gærent veien. Og så um, Jeg husker jeg hadde, hadde besøkt av hele gjengen, da, både begge jentene og Linda. Uh, og de måtte jo da sjølsagt på med full habit og gøyer. Og, og vi tok et bilde av det, som, som jeg har hatt glede av i ettertid. Og det var jævlig gledsomt der òg, for da hadde jo, ja, jeg hadde en TV på veggen som var, ja, var 32 tommer, tror jeg kanskje. Ja. Uh, og der var det eneste. Altså, måtte du bare, men tida da, den, den gikk bare Flaut? Var bare det flaut? Ja. det var Veldig sånn Én velling? Ja, Veldig vanskelig å vite hvilken dag og hva det var for noe. Det, og du gikk låg egentlig bare litt sånn i ørska, men jeg, jeg følte meg ikke sånn Jeg følte ikke det. At jeg, nå er det snart slutt. Nei, Så du, hadde ikke, du følte ikke at Nei. Nå driver jeg død over her. Nei. Jeg hadde liksom bare tanken at uh, Ja, nå er det altså fire timer, da skal jeg ha Igjen, ja. du er tilbake der, Ja.

responderer ikke, så der må vi ha inn noen steroider. Steroider er bra der, skjønner du, om ja. vi bruker det på riktig måte. Uh, og så ny, Altså, nyra levra di, den, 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 den har fått juling i lengre tid nå. Den har prøvd å filtrere cellegift ikke uh, sant? Og nå har den en del andre ting som hun må gjøre. Uh, så det ble liksom litt sånn herre uh, hvis de ikke snur de neste to timene, så er vi veldig i villrede på hva vi gjør. Og Det var hele tida målinger på Gikk det opp for deg at det var tett på? eller? Nei ja, Altså Jo, men ikke akkurat der og da. Nei. For akkurat der og da så var da på en måte tanken at ja, men om én time så skal jo jeg ha med den. Så det blir en der, når du holder på å kjøre tauet over veien, skjønner du egentlig ikke før etterpå hvor nære du var. Mm, nei, for jeg, Akkurat der og da jeg, så har ja, du gått med jeg, å cope. Ja, så, liksom, Litt min tanke, da Hvis jeg skulle gå inn i den på en måte Dette går gærlig, Dette går faktisk galt. Ja. Da mister jeg jo på en måte den der fighter-greia. Mm. Vi må jo gjennom dette her. Så Du var bare rett inn på rutinen? Neste inn, to timer. Så, to timer, eller én time. Da det mener han. Uh, og så skal vi måle om ja. en uh, time til. Ja. Um, og hva som skjedde og ikke skjedde, kan jeg ikke svare på. Ja. Fordi at uh, det snudde jo. Sakte, men sikkert snudde. Og det gikk egentlig bare en uh, par dager, da. Ja. Måltid for måltid, ja. pille for pille. Pille for pille. Sprøyte for sprøyte. Uh, sånn pose for pose med Godteri for noen, sikkert. Ja. Eh, og da, to dager etterpå, så var jeg ute. Yes. Og da var det liksom helt sånn herre ja. Nå er det målet her å få tatt denne forbanna blodprøva, for da skal vi bestå blodprøva. Ja. Og jeg mener ganske For at det var jo da utgangspunkt da, Helt til slutten av november Så skulle jeg ha nest siste dose. Og så skulle jeg ha siste dose. Og det gikk ei uke ekstra Altså jeg tapte vel tre uker totalt på denne greia her. Fikk eh, bestått blodprøve på mandag. Tirsdag gikk ok de inn og uh, kjøre på. Uh, og så tenkte jeg som så at her er det bare å inn i samme rutine, inn i samme tanke. Uh, holde ta hølle, hølle på en måte fokuset mm. på de små tinga. Um, oppi deg hele, altså mye samtaler med, med mine nærmeste. Mm. Men ikke, ikke noe sånn negativ greier. Jeg klarte faktisk gjennom hele dette greiene, så var jeg på alle billøpene som Mia hadde. Nei, som hadde. Ja. Um, og og der var faktisk en sånn jeg var jo faktisk teamsjef, ifølge meg sjøl. Ja. <laughs> jeg er litt usikker på om jeg var det i praksis, men jeg var jo der. Uh, og, og det. Og det er jo litt sånn der at uh, Jeg husker jeg liksom, uh, fikk cellegift på tirsdag, visste at vi skulle reise på billøp på torsdag. Visste jo da og da at uh, Fra den gikk fint, da var det trening hele dagen, da var jeg, da, da var jeg liksom litt sånn da var jeg NS normal, men jeg var iallfall oppe, så jeg kunne gjøre ting. På lørdag viste jeg at det var enten eller, men så hadde vi jo den dealen. ikke sant? Vi hadde har en bobil, uh, så hvis når jeg var litt sånn slakk, så gikk jeg inn og så la jeg meg. Og jeg har alltid hatt den evnen at hvis jeg vil sove, så har jeg hatt øve, og så sover jeg. Ferdig med det. Perfekt. Og da, da var jeg nede og så vi ja, alt ifra en time til tre timer, det er litt etter som hvordan det var, og så opp igjen. Og fikk lov å være med familien min da, Som var da storfamilien min, som ble racingfamilien min, som var da hele gøya. Og Jeg klarte ikke den 17.12., men jeg klarte den 21.12. å få siste dosa. Ja. Rett før jul. Rett før jul. Uh, og jul er fryktelig uviktig oppi det hele her da, men vi feirer jul, vi. Og uh -huh. ting gikk uh, bra. Og så fikk jeg da på en måte tester etter i juni. Så begynte vi å teste. Ikke sant? Tok noe, noe som heter PET-scan. Kjæledyrscan? Ja, kjæledyrscan. Så man da, mm. tok vi og så hvordan hun ja, ja, så, ja. ja. <laughs> så, så ut. Han er det vel sikkert. Nei, uh, PET-scan er rett og slett en, en um, Uh, Maskinen som uh, er egentlig den samme som en sånn MRCT-maskin. Okay. Altså MRCT sammen. Okay, ja, det, Men for at den skal funke, så uh, har du inni kroppen din Så får du da inn et radioaktig avfall. Atom, ja. Atomkraft. Atomkraft atom, ja. Rett i åra, sånn for at de skal se uh, om det er igjen noe inni her. Ja. Og, og det de gjør, faktisk, de har, sette inn radioaktivt sukkervann. Mm. Slik at cellegifta, uh, den elsker sukker. Ja. Og Kreften? Den sukker. Uh, ja. Cellegift, han der. Ja, ja. Jeg må ikke høre på alt det, jeg sier, da. Fader. Nei da. Uh, og da um, fikk jeg tatt den testen ganske langt ute i januar. Uh, og fikk da liksom greit beskjed at uh, dette her har faktisk gått bra. Her har de tatt noe. Og der var det på en måte litt sånn øh, øh, ja, Har du ikke vært der, så klarer du ikke å forestille, men den, den vinnerfølelsen, og følelsen av at du da var en vinner, øh, den, er ganske, den er ganske god. Det må ha gjort en, uh, en sånn veldig spesiell ting for deg og, og jentene dine, familien din. Altså med samhold. altså... Du skal være sammen i tykt og tint? Ja. Vet Det er jo slik her i verden at det er to ting i livet du ikke velger. Det ene er foreldra dine. Det andre er ungene dine. De kommer jo bare. Du kommer fra dem, og de kommer fra deg. Og derfor så kan det være slik at noen av dem klinsjer. Ja. Det har jo folk opplevd, Det å ikke ha oh, noe ja, ja, ja. godt foreldre til foreldrene eller unga sine. Og jeg er jo kjempeheldig i verden, for jeg har en familie som på en måte virkelig er Ja, er en, er, er en familie. På alle måter. Og jeg tror jo på en måte nettopp det at vi, vi hadde noe å samle oss rundt som ikke var sjukdommen. Mm. At vi samla oss rundt billøp. Mm. Vi samla oss rundt det som var viktig for oss. Mm. Var i verste. Uh, gjorde en del sånne ting. Uh, og veldig lite fokus på dette, her, men vi visste jo det at det er når, når du ligger, så må du bare se time for time, uh, oppgave for oppgave. Og så er det nok ekstremt viktig. Som jeg sier, Veldig heldig med arbeidsgiveren som da ga meg muligheten til å få lov å jobbe litt. Når det passa meg, når jeg klarte å gjøre noe som helst. Ja. Uh, helt på mine vilkår. Ja. Altså virkelig ja. på mine vilkår. Og uten det så Altså, en, en vanlig uh, hva skal jeg si for noe, en arbeidsgiver som tenker kost-nytte, han uh, ja. hadde nok kanskje slitt med det, men mm. nytten i ettertid, da, mm. den tror jeg på en måte har vært grei. Mm. Tror ikke jeg har gjort meg bort etterpå. Uh, så jeg tror jo på en måte at sånn summa summarum så har det nok vært men, men å ha at hjernen din tenker på noe annet eller er sjuk, det tror jeg er ekstremt viktig. Jeg husker liksom veldig godt da noen av de dager som jeg var helt på felgen. Og så tenkte jeg sånn Faen, nå skal jeg gå ut og hente posten. Hæ? Skal jeg, faen, I dag skal jeg få til å hente det. Og når vi bruker da en halv, altså ifra utgangsdøra mi og til posten så er det 21,5 meter ennå, ja. kanskje. Og Når du bruker nesten en halvtime på det, da er du skikkelig i slaget. Skjønner du? Da skal du melde deg på Birken og seks, ja. for da... Da er du nedholdt. Ja da. Uh, men likevel, da som jeg sier, Oppi mitt hode så var målet å hente posten. Og da fikk vi til det. Uinteressant for meg om vi brukte en kvarter eller et minutt eller en halv time. Ikke sant? Oppgaven var løst. Yes. Du fikk det ut. Igjen du fikk du den gratifyingen at du ja. det lykkes. Motivasjon, mål uh, Hvis du lykkes, så får du liksom en sjølfølelse ut av det. Ja. Uh, husker liksom at uh, jeg, jeg hadde lykkefølelse av å klare å ta ut av oppvaskmaskina. Ja. Tenk på det. det er jo helt sånn derre Skal ikke være lykkelig for det, nei, nei, <laughs> nei, i hvert fall ikke det, men måte, um, Det ble en stor ting, ting for deg? Ja, ja, det ble det, da. Små ting, små ting, små ting. små ting ble stort ja, ja. Og jeg tror jo på en måte at ved at du klarer å knekke det ned, at dette det skal jeg kunne klare. Dette skal jeg faen meg prøve på. Dette skal jeg gjøre. faktisk ja. uh, og det er sitt i huet. Jeg tror jo Det at på en måte, det er en sånn sirkel, for når du får det til, så får du også motivasjon ja. til å prøve neste. Ja. Altså, Det går jo på en måte Det er, det er jo det det er er en ]rul. positiv motivasjonssirkel som på en måte gjør at det går bra. Og ja. Veldig fort gjort å få negativ. Det, det, opp, den er opp og ned på, på lik linje. Ja. Så Jeg tror jo det at uh, ved da å altså, Jeg har jo Jeg, jeg skal ikke ikke si at jeg er glad for at jeg har vært gjennom for det er unni ingen. Men det har gitt meg et perspektiv. Det har gitt meg på en måte en litt sånn anna uh, syn på meg sjøl, på, på de rundt meg. Og så er nok uh, Jeg har nok på en måte kanskje uh, tatt litt lett på den her uh, sit, den tida etterpå. Jeg skulle nok ha brukt noe mer tid på å bygge meg opp at, for Jeg er jo jævlig tålmodig, da. vet du. Og Litt not, ikke sant? Litt ja. så, så, så det er nok Og det er, jeg gikk jo så jævlig mange ganger på trynet etterpå. Ja. For det er 'Faen, i dag faen i er bra', i dag, vet du'. 'Ja da, ja da'. 'Nei, men i dag da, jobber vi litt, og så gjør vi litt sånn, og så gjør vi litt sånn'. Og så. Ja da, Drag på. Og så våkner jeg dagen etterpå. 'Ja, jeg hadde jo tid på meg i dag, ja. Ja, ja.' Nei, men da jobber vi litt da. Og så får du den der i bakhuet, så det bare skjt, ligger rett ut. Og da lå jeg rett ut kanskje i 14 år, ja. ja. Og det Når du da på en måte var her oppe Og så plutselig så var du faen min ett på litt der du var Den er litt sånn derre Hm. Ja. Er det slik livet skal bli? Er det slik det skal være, tenkte jeg. Så, og så, så lærer du mye rart om mye sånn derre fatt. Fatigue Hva faen er det? Fatigue, ja. fatigue fatig, er det? Det er ja, Den har jeg da sjølsagt følt på, den derre ja, Det er helt jævlig. Ja. Og, det er litt sånn, og, det er, og da hjelper det faktisk ikke hva dere pappnissehuet har tenkt. altså. For da er, det, <coughs> da er det stopp. Da er det stopp. Ja, og kron, sånn krons sånn, Et eller annet gødd i tarma og når det betalt, Da får jeg sånn fatigue. Ja. Og det det sprø er på en måte jeg kan jo på en måte stå opp, og så vet jeg at jeg skal jeg går til å møte deg eller et eller annet da ja. Også, Og så har jeg liksom ok, jeg er ja. motivert jeg er klar. Og så er det bare to skritt i trappa, ja. jeg bare og så er går bryteren av. Og jeg føler at jeg har vært ganske brukbar på å gjøre ting jeg ikke liker. Altså dytte meg og så altså bare ja. legge inn noen timer ekstra, presse meg. Men da er det helt kort slutt. Og så blir du stressa av det, for det, du vet aldri når den napper til deg. Og, og, og så er det flaut, for det, ja. for det, eh, det er jo ikke synlig. Al altså, jeg føler meg som en sånn udugelig latsvolk. For det, altså, hadde liksom armene mine gått i alle retninger, eller annen, så hadde du skjønt at Ok, han kom ikke i dag, liksom. Da ville det vært mye bedre å bruke beinet, for da ja, ser folk. Ja, men den, der, den, der usen av, det, den er litt, litt kjev, for det, det er veldig vanskelig å planlegge. Så, sånn som nå før poden og i dag, da, så kjente jeg at nå i dag, så, det har vært en ok i dag, <tøk> men da turte ikke han å dra hjem igjen og legger meg halvannen tid med senga, og setter på ute og sovna, og så fikk jeg lada litt, og så tar jeg liksom springmarsj og så kommer mm. jeg. Ikke sant? For da var jeg liksom, visste jeg at nå skulle vi møtes. Og da, da har jeg ikke lyst til å I trapp trinn to, og så er det bråstopp. Det er så flaut. Og, ja, og så er det jo liksom Flaut er jo fordi at du føler litt på det. Jeg føler meg som forbanna stakkar. Ja, jeg ser jo helt normal ut. Ja, ja, ja. Men jeg er bare en pyse ikke sant, som bare ligger og bu-hu, stakkars meg. Og det er data, det er er jo dette, som, det, da, er det veldig mange altså, Krohn's er jo en, en kronisk sjukdom. Mm. Jeg har faktisk en kompis som har det. Mm. Uh, og det er nettopp hans uh, samme følelse. ikke sant, At for meg, det er fryktelig vanskelig for meg å planlegge. Det er fryktelig vanskelig for meg å vite, Og det var jo det jeg følte etterpå ikke sant, når vi skulle bygge meg opp igjen. Jeg er jo frisk. Mm -hmm. Hallo. Ja. Det er jo bare å gi gass her. Ja, altså er det, så, det, er, det er jo så deilig å oh, ha energi. Ja, ja, og Her om dagen så, så, så hadde jeg hatt uh, noen dager som var ganske brukbart. da. Så var jeg rastløs på kvelden. Så kjente jeg, jeg jeg husker ikke sist jeg har vært rastløs. Jeg, jeg ble rastløs hele livet mitt. Men det er, det, og, og det er jo kjett å være rastløs, egentlig. Men så glad jeg ble. Jeg bare, 'Gina, kom an, vi stikker på rush', da. Altså, bare endelig. Ikke sant? Rastløs klokka fem-seks på kvelden. Det var fint. Ja, det er, ja, det er godt. Og det, og det gjør jo noe med at Åh, kan vi pushe litt? Kan vi vi Jeg vil ha det Og benning. den får du igjen, noe så jævlig. Ja. Så jeg tror jo på en måte at Og det er nok veldig mange som har hatt kreft eller har en sånn type kronisk slutning om hvor fatigue er på en måte en, en, en ganske vanlig en måte, del av det, da. Ja. Så er nok nettopp dette her med den sjølfølelsen av å være en stakkar, som du sier. Ja, er den, den er veldig Og den gjør noe med deg, ja, altså. Ja, ja, den tar rotta på psyken din, den. Altså. Ja. Og Jeg tror jo um, av en, Jeg har aldri egentlig hatt noen grunn til å ha god sjøltillit. Men av en eller annen grunn så har jeg hatt det. Så bra. For jeg har ingen grunn til det. Jo, ja, Da er du ganske balanse med deg sjøl. Altså, for, for god sjøltillit handler om å, å, å være litt privater mentalt. Ja, jo Det kan, jo, det kan være en av de. At det har litt med deg å gjøre. Men så samtidig så tror jeg at det har, har litt med at du òg har akseptert at Ja, jeg er jo sånn. Jeg er jo, jeg er jo sånn. Slik, slik ser jeg ut. Slik blir det. Mm. Sånn er jeg med mine Fordeler og ulemper. Det er, det er, det. Det er lettere med åra. Uten tvil. Ja. ja, uten tvil. Som liten eh, drittunge hører på seg. Si. Altså, ja, altså, altså Jeg har jo ikke noe problem med å, å innforstå at jeg ikke er bråliken Brad Pitt, liksom. <laughs> Nei. Men, uh, men nå i dag så driter jeg egentlig i det. <laughs> ja, ja, ja. Men det var litt mer kjett på ungdomsskolen. da. Ingen ja. av jentene syntes det var noe særlig å se på. Så det er litt godt å bli voksen òg. Jeg husker jo uh, med ordentlig gru ja. uh, Fjerde klasse. Ja. Kilde skole. Ja. Jeg, gikk jo, jeg bodde på Fossen, så jeg gikk på Fossen skole først. Og så var jeg på Kilde skole. Der uh, vegde vi. Alle var, ble var vegd, vet du. Mm. Og jeg er altså, født tre måneder for tidlig, for jeg hadde jo ikke tid til det, det der. Nei, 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 tras trasnet, ja, 1810 gram det er kommet. Uh, litt mindre enn i melkekartong. Ja. Uh, og når jeg var i fjerdeklasse, så var jeg forholdsvis Forholdsvis strek. Ja, det var Veldig tynn. Ja. Du så jo nesten gjennom meg. Ja, Hadde du ja, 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 ja. ikke det for øra, skulle du gjemme seg bak en flaggstang. 29,5 kg vog. Fjerdeklasse. Alle vog ifra 33 kg oppover. Mm. Hele klassa. Mm. Da Det syns jeg var fælt. Det var skikkelig fælt. Det var en sånn traume. Den vesle spirrvipen der, ja, der. Det er litt sånne 'gutter, vi skal jo ikke skal være, være spirrviper'. Og alle skulle da liksom Løfte deg? Han er jo så lett. Ja, ikke sant? Og ja, ja. kaste med snøen og litt sånn. Sånne gutter. Ikke sant? Vi bukker litt med høna. Ja, ja, ja. Men jeg hadde jo da 29,5 kg, så <tøk> da måtte du være arg og altså, skulle du ta altså, på 35. Ja, ja. Men, men altså, det syns jeg var skikkelig blagsomt, den biten. Og det gjør noe med deg. Det samme med at det at du da ikke fikk til Det at du ikke kan planlegge eller være rastløs hver dag eller gjøre Det gjør noe med deg. Og der, det er veldig viktig faktisk at de rundt forstår hva det er for noe. Men når, når, du, når du har hatt eller har fatigue, da er Det sånn at uh, det kan være bare en sånn liten, sånn ubetydelig pissoppgave. som Egentlig ikke krevende, enda har gjort, men du, du får ikke gjort det allikevel? Er er det sånn at jeg, da? likevel. Ja, er... sånn bare svare på en mail, så, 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 så blir du kvitt det egentlig. Ja. Det er bare å svare en 'ja takk' eller 'ok'. Nei, eller... Ja, etter en sånn Helt enkelt. Helt... Så kan du bare sitte som så en sånn rådyr foran 2000 ringer og bare se på det, og så får du faen ikke gjort det. Nei, det er ikke gjennomførbart. Det er ikke mulig å få gjennomført. det. er mulig da? Du har det sånn du òg? Det er helt kokos. Ja. Nei, det er helt krikkokos. Og Da får du den, der, den der sirkelen ja. du ikke skal ha. Nei, Da kjenner da du da på negativet. Ja, for Da føler du deg som en møkkelort. Ja, ja. og så, og så, så tenker du jo det klarer du deg vel å gjøre, men så klarer jeg ikke å gjøre det. Og så. det er skikkelig kokos. Nei, Det er skikkelig kokos. Og, og, og det er derfor jeg sier at har du ikke opplevd det, så kan du ikke. Men uh, jeg må jo si at i de siste år, Altså 2021-2022 ja. har for meg gått kjempebra. Uh, nå er det over ett over et et og, et og et halvt år siden jeg har hatt en fatigue-hendelse. Så jeg er jeg er, jeg er der ennå at jeg ser, ser at det er som en mulighet. Uh, og så er jeg nå altfor lite flink til å jeg, det det er så sant jeg synes det er så så å å arbeide, drive med ditt. Og, ikke sant? Så, øh, men men har, har du i den, i den fasen der da, som på en måte du, du, at det slapp taket? For det er en sånn ting jeg føler litt på. at øh, okay, Vi kan si at fatigue det, det er en reell ting. Man mm. slår deg i kneet på et eller annet vis. Men altså, samtidig så er jeg redd at det bli, øh, blir diagnosen min. At jeg på en måte, at jeg vender meg Og så bare er jeg, er jeg og så Har jeg fatigue nå? Mm. Eller er det bare at jeg er rumpetroll og ja. og buhu, stakkars meg, liksom, og liker å egentlig bare ligge og, og slaske den litt? og, så, og, og Den den følelsen Og da da gjør det at det blir så vanskelig å begrense uttaket av energi. For hvis jeg drar på og bruker mye energi nå, så smeller det etterpå. Ja, ja. Så da får jeg igjen det. men, Samtidig så tør jeg ikke å ikke bruke energi, for jeg er redd at jeg skal bli, bli det. Også, det, blir, det er en vanskelig du blir, balanse, altså. Ja. Du blir, ja. Jeg, jeg tror jo at det, helt riktig er en veldig vanskelig balanse, og så tror jeg det er veldig viktig, spesielt for, du, for, for, du, for deg, som har for Dette er en kronisk sykdom, det du har. Det er ikke ja, sånn ja, at ikke du, kvitt du blir kvitt ja, ja. den. Derfor så er det for deg veldig sannsynlig at at fatigue er noe du skal på en måte Takk skal du faen meg ha! Ja, men du, du må forholde deg <laughs> ja, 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 til altså. det. Poenget ja, ja, er å forholde ja, deg til ja, ja. det. Og så tror jeg det. Jeg tror uh, at det sier, er noe veldig viktig det er noen som faktisk uh, gir opp. Mm. Og sier at nei, han har fatigue, så jeg får ligge her og se på etter henne. Og, og det er en eneste som er helt sikkert, at det er billetten dit du ikke skal. Raka veien, opp eller ned. Ja, altså må hele tiden, jeg føler at jeg må dytte konvolutten innimellom, så får jeg heller ta den smellen jeg får. Ja. smellen ja, Og så hender det òg, tror jeg at uh, Jeg tror ikke det ligger i din natur å ligge bare. Nei, og det fikk jeg litt svar på nå her i forgårs når jeg ble rastløs. Ja. For jeg ble, altså, først bare Så begynte jeg å faen, er urolig, for jeg slår ikke sitte her, fikk liksom ikke slappe av. Og så tenker jeg ha-ha, nå passer jeg på! Nå reiser vi ut til Tungvum med Veslelinta. Og, og det var jo egentlig sånn jeg var litt før. da. Og, og det, ja. det, det er liksom den sida av meg jeg er egentlig er jævlig glad i. Ja. For den får gjort ganske mye. Den er litt kreativ, og så får jeg noen ideer, og så får jeg, jeg satt ting i liv. Så, så da fikk jeg jo litt svar på at det går kanskje an å bli, bli litt rastløs igjen. Ja. Den følelsen, den, den er veldig god. Ja. Den er veldig god. Og så er det da på en måte å akseptere at ok, den følelsen kan jeg ikke ha hver dag lenger. Men jeg skal ha den eh, iblant. Og da må jeg av og til gå hjem og sove den en, en halv time, da. Jeg må av og til legge av noen timer i banken for mm. å ta ut igjen når, når, når det kribler litt. Mm. For det er jævla digg? Det er jævla digg. Men én ting som er Altså, når du ser svarten i øynene på den runda det har vært igjennom da. Det er jo en, en brutal reise både for deg og familien. Og, og Det er jo jævla frakt å høre måten du takla det på. Det er bare å sånn, sette én fot foran den andre. Men etterpå, da Nå, nå er du frisk. Ja. Uh, du har fått, fått bukt på, på fatliggen din så godt som. Kroppen funker. Hvordan er det med, er det sånn at du når du legger deg på kvelda Er det sånn at du føler faen, følte jeg, så, er du redd for at den kommer igjen? Tar den noe av energien min? Um, jeg må egentlig si nei. Jeg har um, Og så er det, det er ikke helt sant, men det er så sant som jeg kan si det. Fordi at uh, Igjen, da. Vi bor i et system som gjør at du er på oppfølging. Du får uh, Hvert halvår, til å begynne med, så, er hvert tredje måned, så får du blodprøver. Du får bilder. Du får på en måte god oppfølging. Og Derfor så har jeg liksom på en måte i mitt hud, så er det litt sånn at jeg tenker ikke på det før den dagen jeg er og skal ta den blodprøva. Okay. Da er da, OK. Den dagen er litt urolig. Ok, Og det godtar du? Og, og Det, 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 det er greit. Ja. Da, ok, Ned, ut med armene, få tappeturn og blod. Uh, ok. Uh, nå satser vi på at vi består den i. Mm. Og så tida imellom bruker jeg veldig lite tid på det. Altså. Ja, så da brøt du opp dette stykket òg? Ja. ja. Jeg, for meg så er det det som funker. Bryte det opp uh, der. Og så hadde jeg vel da 2018, 1918 Da var jeg og tok ei Nei. 19, Etterhans. Ja. var, ja. var Iallfall halvannet år, et år etterpå så var jeg i veien og tok ei, um, et bilde. Mm. Og på det bildet så var det en skygge. Mm, mm. Og da var det litt sånn OK, her er en skygge, ja, OK, da må vi begynne å sjekke litt. Og så tok vi noen prøver å styre oss til, og så fant de ut at Nei, ja, her trodde de at det var en oppblomstring av uh, Uh, lymfer mm -hmm. nedi her, som da på en måte har tenkt på at her er noe på gang. Så da var jeg på var jeg på Ullevål, da, tror jeg. Ja, det tror Jeg Jeg var i hvert fall på, på et uh, sjukehus hvor jeg da fikk eh, snitt opp litt oppi her, og så gått ned og så tatt ut ei prøve. For da måtte de da gå imellom lungen og ribber og ja. fandens oldemor, ikke sant. Så da ja, Inn på en Jeg tror jeg var inn på en torsdag. Ja, inn på en torsdag, opp, full med narkose. Tok ut noen greier. Og måtte ligge da, til dag du, du, sånn Når du har vært i narkose, så får du ikke lov å gjøre noe før du har pisset. Okay. Så når du går opp og sier at du, 'Nå skal jeg på do', ja, da er Lom fornøyd. Og så håper du at du får klemt ut en dråpe, da. Ja. Um, så var jeg ute igjen på fredag, vet jeg, og så var det for meg litt sånn derre for Jeg var egentlig ikke sjuk-sjuk, men det, det var jo liksom Men hm, jeg prøvde jo ikke noe bra. Det besto liksom ikke Det besto ikke uh, uh, bildetakinga. Ja. Det hadde vært i vanlige foto, så ikke jeg forstått det, men innvendig så bør det være såpass at, ja. det, at det består. Men, uh, men uh, Og da fikk jeg på en måte beskjed om at jeg da hadde fått noe som heter sarkodiose. Sarkodiose er en sånn kronisk betennelses... Av På en måte ting rundt lungen, da. Noen blir kjempedårlige. Petter Solberg har hatt det og ble veldig dårlig og måtte ha ganske mye behandling. Den eneste behandlinga som virker der, er jo steroider med slik kortisonbasert greier. ikke sant? Som... Jo, har sine... Ja, ja da. Nei, men... Uh, og jeg, igjen, bank i bordet Jeg har da Den har vært helt stabil, ikke oppløsende. Jeg, jeg, jeg hoster opp noen grønne dritt på noe stell hele tida, men det er minor details, altså. Ja. Uh, men, men akkurat den der følelsen den jeg fikk beskjed om at Hei, uh, uh, du besto ikke <laughs> Prøv bilde. Det var ikke en del av planen? Det, det var ikke helt en del av planen. Så, men uh, detaljer i den store så lenge det går bra. Har du tenkt over ø, Sykehus på engelsk blir jo 'hospital', ikke sant? Jeg tenkte på navnet 'sjukehus'. Ja. Kunne man funnet på noe annet? <laughs> ja, så Har du, ja, men bare sånn Ok Helseforetak, er det ikke de kaller det nå? Ja, et eller annet. Hospital? Hospital Hospitalen. Ja. Sjukehus altså, Det er bare sånne ja. Ja. Jeg skal på sjukehus! Å fy faen, det er fælt. Ja da. Nei, har, du, da. har du holdt noe foredrag og gjort noe rundt dette, eller? Nei, jeg har ikke det. Jeg har nok ja, Jeg har jo hatt noen sånne opptredener i noen sånne herre Påglatta prosjekt. Prate litt med ungdom og litt sånn i forhold til at det er viktig å tenke litt på de her små tinga, små, tingene, små tingene. Mm. Men du skulle jo absolutt ha satt sammen en foredragspakke. Til, altså til og og det, det er jo Du kommuniserer på en veldig god måte. da og, og det, Dette er jo noe leger absolutt vil, vil antakelig synes det er veldig interessant å høre fra, fra andre sida av, av, av nåla. Og, og ikke minst dette er på en måte den motivasjonen med å stykke opp mm. eh, bit for bit, uke for uke, måltid for måltid. For det virker jo som sånn at uh, begge to har svarte, ja. Da er det ikke film på slutten. Da har vi dratt ut batteriet. Nei, men det Det kunne Det tror jeg hadde vært Det kan nok hende at uh, han kunne ha gjort. Tenk på det. Ja, jeg skal gjøre. For dere som uh, ser på, på YouTube nå, så derfor det er svart her nå at uh, Nå fløy strømmen på kamera, Men uh, lyden er jo fortsatt til stede, så det er jo en podkast. Det mye nå. Uh, fått en innsikt på en side som jeg ikke har hatt innsikt før. Og, og på, så, så kommuniserer du på en, på en fryktelig folkelig måte, da. Der, og lærer, og. Så, men men uh, det er veldig mye av de tinga der som jeg kommer til å ta opp med hjemme og Det tror jeg alt lyttere gjør. Uh, for det, det er jo som du prater, liksom, at du tar biter ut ifra ting. Og, og du ga meg veldig, veldig mange biter. Som, for det, den kreftfighten, den, den på en måte gjenspeiler seg i livet på andre ting òg. Ja. Altså bare å stykke opp, holde motet oppe. Jeg tror det er viktig Jeg prøver å bruke et begrep Jeg prøver å bruke et bilde på hva som er viktig i livet. Og hvis huset ditt har flere speil enn det har vinduer ja så vil du aldri på en måte se noe annet enn deg sjøl. Og hvis du kun ser deg sjøl, så finner du alltid noe du ikke er helt fornøyd med. Og da skal vi, på en måte, i det samfunnet vi er nå, da skal vi fikse litt her og fikse litt der og bli litt fin sånn. og fint sånn. Men hvis du ikke ser utafor deg sjøl, så på en måte er vi mennesker slik at vi har ikke noe å til, vi har ikke noe mål. Vi har ingenting å gå etter. Og da tror jeg rett og slett at, at et sånn type hus eh, Da skaper vi på en måte sjuke mennesker. Mennesker med angst og lyter og problemer. Så jeg tror på en måte at eh, hvis jeg skal eh, si noe til den oppvoksende generasjonen, som er veldig viktig, så er mye viktigere å å ha ha vinduer i huset ditt, eller å ha speil. For eh, sånn du du er, må du akseptere. Og uansett hvordan du ser ut og hvordan du Det er eh, ganske lite viktig i den store sammenhengen. Men det er at du er et godt menneske med utsyn. Det tror jeg er veldig greit å ha med seg. Jeg tror det er viktig. For jeg tror vi får veldig mange sjuke unger av at speilene er pepra fulle i hele huset. Mm. Så det er liksom Løft blikket. Løft blikket. Kom ut, få deg noen små mål. Ikke, ikke så ti år fra, men så ti dager, da. Mm. Så er det noe, det òg. Med det så tror jeg vi runder av. Tusen, tusen takk for at du har delt med oss. Og jævla trivelig å få lov til å bli kjent med deg. Vi ja. prates sånn, alt, det er garantert. Og, det er, ja. og skal det være noen som lurer på et eller annet, som du har lyst til at Tommy skal ta fatt og svare på eller prate rundt, så bruker vi kommentarfeltet. Og vi kan sende på innboks på, på Nordpoden eller Det er mange måter å få tak i oss på. Så, så er vi åpne for å ta imot tanker og spørsmål. Det er vi. Så... Ikke, ikke nøl med det. Tusen takk.